Bentes date har søkt kjærligheten på TV tidligere, uten hell. Hei. Men 32 år gamle Arvin har ingen planer om å gi opp. Velkommen. Tusen takk. Maidrik. Arvin, hyggelig. Hyggelig. Kul å få være. Arvin? Ja. Gleder du deg, da? Kjempe mye. Jeg synes det skal bli kjempegøy, så jeg bare er spent på who this lady is. Jeg vil bare komme i gang. Mitt navn er Arvin. Jeg er 32 år gammel. Født og vuxen i Stockholm, men bor nå i Oslo og har bott i Norge et ekstra antall år. Utrolig raft tørkle. Synes du det var kul? Ja, det synes jeg. Du skal takke for meg. Det var hyggelig. Kjempefin. Takk så mye. Det er så stilig. Takk så mye. Du begynner med en sånn polospiller. Pornostjerne, altså pornostar. Jeg bare, takk, pornospillere. Så jeg bare, nice. Er det der vi er? Liksom, er det den nivåen vi startet på? Polo. Polospillere, synes jeg. Ja, kanskje. Så er pappa gutt, men jeg gikk det. Men det var selvfølgelig en misforståelse, og jeg har det jeg vil her. Gleder du deg, da? Kjempe mye. Jeg hoppas på at det blir helt fantastisk middag, og selvfølgelig så ser jeg den flotte damen, så jeg gleder meg. Det jeg kjenner er at jeg føler liksom at jeg har stabilitet i livet akkurat nå. Jeg vet hvert jeg vil bo, jeg har et jobb. Så jeg føler det enda som på en måte mangler akkurat nå er jo en person jeg kan dele det med, selvfølgelig. Vær så god, der setter til deg der. Tusen takk. Hei. Er det du som er date min? Ja, Arvin, hyggelig. Hvor mår du? Hyggelig. Går det bra, eller? Ja. Så bra. Hvor er livet? Hva drikker du? Hva drikker jeg? Du drikker kava? Akkurat det samme, da. Akkurat det samme. Ja, tusen takk. Ja, hvor er livet, da? Ja, bare bra. Jeg synes jeg har sett deg. Har du sett meg før? Oi, fortell. Ja, ok. Jeg tror jeg akkurat sitter og ser deg på TV. Jeg ble litt satt. Det var sånn, jeg forventet ikke det. Men sånn, ellers da, bortsett fra det, jeg tenkte det var en litt morsom start, for det var liksom det første jeg følte jeg kjente den uten å kjenne den på en måte, da. Skål for deg, da. Hva gjør du om dagen, Bente? Jeg er ute av sosionom. Kult! Mange baller i luften, da? Og så hopps i spørsmål, hva slags baller du med? Hva er den her for noen ting? Vi trenger to til, altså. Nei. Første inntrykket mitt av Arvin var jo utrolig bra. Ja, altså, ikke sånne baller, men altså så her metaforiske baller. Og jeg fikk jo inntrykk av at han likte personligheten min. Han var veldig pratsom og var veldig interessert i å høre meg, da. Og hva tenker du? Er jeg typ din type av gutt? Ikke den jeg ville falle for sånn, altså, øyeblikkelig. Nei. Men de virker veldig hyggelig nå. Nei, men altså... Nei, men jeg faller veldig for den handy-typen som er litt lik som meg, da, altså. Tror du at jeg er en handy-person? Det vet du ikke. Jeg er egentlig ikke så handy, egentlig, til vanlig. Jeg hater IKEA-møbler. Det er det verste jeg vet. Men jeg kan selvfølgelig skifte bildekk og sånne ting, men jeg er litt halvhandy, da. Men har du barn, eller? Nei. Det har jeg ikke, gitt. Så det håper jeg at jeg... Ja, hvis jeg finner Mr. Right, da. Mr. Handyman? Ja. Ja. Hva er det du er ute etter, da? Hva er ute efter? Gratis mat? McFlurry? McFlurry er jo så godt, da. Det er det beste jeg vet. Med Dime. Ja, og karamell over. Men jeg har ikke prøvd med karamell. Du kommer se en verde du ikke trodde det fanns. Du kommer stå der og bare tenke på Lejonkungen. Kanskje jeg prøver i morgen. Så når du spiser det, så kommer du bare se meg i den der isen. Hver gang du sier, så står jeg der bare. Jeg skulle se på meg han i McFlurryen. Jeg ble litt satt ut av det. Jeg er vel mer softies-jente, sånn, egentlig.